Ja, så var det løsningen på de her oppgavene med enkel brøkregning i fire regnearter. Når vi har samme nevner og skal plusse to brøker, så plusser vi bare sammen tellerne og beholder den nevneren. Så svaret blir jo 9 deler, og 4 pluss 3 blir 7. Svaret på den er da 7 9 deler. Her er det likadan, vi får 7 deler, og 2 pluss 4 blir 6. Når det er minus, er det likadan, det er bare at vi tar minus på de to tellerne. 4 minus 7 blir 3, 12 deler. Og likadan her, svaret kommer ut i 14 deler. 9 minus 5 blir 4. Ganging av brøker, da var det bare å gange tellerne med hverandre og nevne dem med hverandre. Når vi lager en litt lang brøkstrek først, tar vi 4 ganger 3 og 6 ganger 9. Du må kunne gangetabellen ganske bra før du begynner med brøk, fordi her er det en del grunnleggende regning som du må kunne for å få til ting godt. 6 ganger 9 blir 54. 7 ganger 1 blir 7. Jeg gidder ikke å skrive den mellomregningen der nå. 12 ganger 2, det blir 24. 7 24 deler. Så det er deling. Og her var trikset at du ganger med at du snur brøk nummer 2 på hodet. Så vi skriver det opp som et gangestykke her. 2 tredjedeler. Ganger, og så snur vi brøken opp ned. Så brøk nummer 2. Da tar vi 2 ganger 7, det blir 14. Og 3 ganger 2, det blir 6. 14, 6 deler. Samme metode her. 2 tredjedeler, vi lar den første brøken stå. Da ganger vi med den andre brøken, men vi må huske på å snu den på hodet. 2 ganger 9 er 18. Og 3 ganger 8 er 24. Så det var da løsningen på de oppgaver med brøk. Men som sagt tidligere, bare lag deg noen sånne oppgaver selv og løs dem. Sånn at du får repetert de fire regnearter på brøk. Vi har enda ikke sett på hvordan vi regner pluss og minus med brøker med forskjellige nevner, men vi kommer ganske snart til det. Vi skal innom et litt annet område først. Okay.